Folkens, mitt navn er Sjøren, så i dag er vi tilbake med mer, eller, ny game mode, faktisk. Det er Skywars, i videoen her. Det er bare tenkt, prøv å få filmet noe nytt på kanalen. Så, som dere ser, så bruker jeg Chimepacken. Men jeg har aldri spilt Skywars, så det er noe nytt for meg. Og, det er liksom hvis dere har noen gode erfaringer med... For dere som har spilt Skywars før, så kan dere gjerne skrive om dere har noen tips. For at jeg er veldig nyere spiller. Skal vi se. Hvis vi tar... Skal vi se. Hva som er enig her da, liksom? Jeg må utforske litt. Okay. Ja, her er... Iron. Her er... Hvis vi prøver å lage en pickaxe, og en pickaxe så at vi får litt støff. Hvis det går an. Jeg er så ny. Ja, det går an faktisk. Hvis jeg bare får litt stein. Så kan jeg lage meg bedre pickaxe. Jeg bare tenkt hvorfor ikke film noe nytt på kanalen. På grunn av at det er 2 dager siden jeg recordet video. Og da tenker jeg bare film noe nytt, ja. Og hvis dere liker denne videoen, så bare sleng en like. Det gir meg veldig mye motivasjon, og gjerne hvis du ønsker å skrive en kommentar om du føler for det, så er det alltid lov. Skal vi se. Hvis vi ser. Jeg er egentlig ganske... Jeg vet liksom ikke hva dette går utover, ja. Så... beklager hvis jeg er veldig nybegynner her. I forrige runde når jeg prøvde å filme da, så fant jeg bue, men det er tydeligvis ikke her. Flint. Vi kan lage FNS da. Oi, her er hjelm også. Hjelm er lurt. Aha. Hvis vi lager... Thank you.
Jeg hører noen. Jeg får ikke hit henne. Ah, gjør det der, ja. Ah, ok. Tusen hjertelig for at du så på denne videoen med Skywars. Hvis du vil se mer av Skywars, så gjerne sleng en like og abonner. Så snakkes vi i neste episode om du vil se mer. Så ha det bra.